Yes, tusen takk for at jeg får komme hit og presentere prosjektet som jeg jobber på. Som dere hører, så er jeg norsk og har en liten smule dialekt i tillegg, så jeg håper at dere klarer å forstå hva jeg sier. Jeg skal ta det rolig. Det betyr noe annet på svensk, vet jeg, men jeg skal prøve å snakke tydelig i hvert fall, så at dere får med dere det meste. I hvert fall så er det bare å finne meg etterpå og stille spørsmål hvis det er noe av det. Som sagt, jeg heter Espen Grungstad. Jeg jobber i NCC som BIM-tekniker. Det har jeg gjort i 10 måneder nå, så jeg er ganske fersk. Det er også mitt første prosjekt. Jeg har også utdanning innen byggingeniør i bunnen, så jeg er ansatt da, som BIM-tekniker i NCC. Agendaen i dag, en kort introduksjon av prosjektet, hvordan vi bruker StreamBIM i prosjektet, og i hovedsak produksjon. Og til slutt en liten oppsummering av verdien StreamBIM har gjort i prosjektet, hva vi har oppnådd med å bruke akkurat StreamBIM. Så først, Bypakke Ålesund. Ikke sikkert alle vet hvor Ålesund er hen, men det er da et samarbeidsprosjekt mellom Tunnel og Avdeling Vest, der det er Tunnel da, som er den ledende avdelingen i prosjektet. Prosjektet består av, sånn som dere ser, veldig mye infrastruktur, en del konstruksjon av bro og en kulvert, og så klart tunnel da, som er liksom alt sentrerer seg rundt selve tunnelen og tunneldrivingen. Nå ser det ut hele prosjektet da, men tunnelen er cirka 2,6 kilometer lang, og så er det litt som foregår i dagsonen på motsatt side av tunnelen, da, men det er på vestsida at det meste skjer da. Byggherre Statens Vegvesen, og Norges største byggherre, i hvert fall på land. Jeg lurer på om det er kanskje Sveriges svar på Trafikkverket, hvis jeg ikke tar helt feil. Dere får korrigere meg hvis det ikke stemmer. Vi har kontraktsum på ca. 1,5 milliard, så det er jo et ganske svært prosjekt, og veldig spennende for meg å ta del i. Det er veldig mye som skjer, både tunnel og konstruksjon og det som skal i jorda, grunnarbeid der. Så det er veldig stilig. Og sist, men ikke minst, da, så er det jo modellbasert. Og det har jo også vært et krav da, fra byggherre. Så uten det så hadde vi ikke fått det prosjektet her. Og det er jo grunnen til at jeg står her og presenterer akkurat det med modell. Og det har du vel sett da, i hvert fall i Norge, på bygg- og anleggs i bransjen der da, så stilles det stadig høyere krav da, til modellbasert prosjekt, både fra offentlige og private byggherrer. Så det var kjapt om prosjektet. Jeg kommer til å vise litt hvordan vi bruker StreamBIM i prosjektet, så vil jeg vise en video av hvordan det gjøres da, i praksis. Vi bruker ortofoto for å få en god visuell oversikt over hvordan anlegget vises, hvordan det ser ut i nåtiden, holdt på å si. Vi får jo de ortofotene ved bruk av drone, så hvis vi tar jevnlige dronebilder, og det oppdateres da i StreamBIM. Så det ser det blir veldig god kvalitet på de bildene, og vi klarer da enkelt å navigere oss i modellen, da, også ved bruk av ortofoto. Og vi ser tydelig hvor de forskjellige konstruksjonene skal hen. Så det gir oss en veldig nøyaktig visning av
av terrenget, og en komplett og presis representasjon av anlegget. Skal vi se på. Skal når teknikken funker. Det kanskje, ja. Som sagt, på slike prosjekt så det veldig mange modeller, og ofte veldig store, som kan gjøre at det utfordrende å manøvrere i modellen. Så da har vi laget noe som heter Custom Views, og de blir laget basert på fagområder. Her ser vi et uttak av trekkekomma som tilhører elektromodellen. Vi får opp all informasjon for de elektrokommene. Her det hvilken type trekkekom det og hvem som eier da, eller vedlikeholdsansvaret. Så her kan vi jo legge til så mye informasjon vi bare vil, egentlig. I dette tilfellet her skal vi legge inn MMI. Det fikk en liten gjennomgang fra forrige presentasjon, hva det innebærer. Og hvis man i tillegg så kan man jo finne informasjon ved å klikke på et objekt, så vil man få opp den objektinformasjonsfanen på siden her, og man kan finne det man har lyst til å få frem i de her visningene da. Vi sammenstiller også punktskymodell. Punktskyen får vi jo av dronefotene, samme som på ortofoto. De gir svært nøyaktig geometriske data. Men fordelen at man kommer jo i dybden av terrenget, og ikke bare overflata. Og vi får en litt annen form, men nå en veldig detaljert og praktisk representasjon av anlegget. Det kan være veldig nyttig i et tidlig stadie i prosjektering, men også når man skal planlegge arbeidsoppgaver underveis i prosjektet. Her har vi noen konstruksjoner, noen broer, og så legger vi til punktsky for det området vi og så ser vi hvordan modellen fungerer sammen med punktskyer. Så zoomer vi oss inn til en kulvert som skal inn i det som nå da eksisterende vei. Og der ser vi rundkjøring. Og akkurat den arbeidsprosessen her kan jo by på en del utfordringer. Og da det jo veldig greit å få det her visualisert da, før man starter og kan kartlegge eventuelle utfordringer som kan komme opp da. Vi kan jo ta målinger på konstruksjon, og vil jo få opp, eller vil dere se etter hvert, alle målinger i kartet her da, i så fall ortofotoen. Så det var en veldig praktisk verktøy som vi bruker veldig ofte. Sjekklista. Ikke absolutt alle objekter, men i hvert fall alle konstruksjoner. I modellen jo knyttet til sjekklista. Og det gir oss en veldig god oversikt, og det veldig enkelt å spore fremdrift underveis da, og for de arbeidsoppgavene som skal gjennomføres og har blitt gjennomført. Og det en veldig stor fordel da, å ha all dokumentasjon på en plass, for da har vi en veldig god kontroll i prosjektet, og ikke minst da, i produksjon.
Streambeam, programmet har jo et eget sjekklisteverktøy, der vi oppretter alle sjekklistene og knytter objekter til dem. Ta ut et eksempel på en sjekkliste her. Alle objektene blir da fargekodet etter status. Hvilken status de har, om de er ferdig, påbegynt eller ikke startet på. Og her vil du få opp hvor alle objekter er hen i prosjektet, og det er jo veldig oversiktlig og fint da. Så vi trykker oss inn på oss, så ser vi hvordan en sånn sjekkliste er utformet. Der vil jo yrkesarbeiderne og byggeledere som fyller ut. Når den er ferdig utfylt, så vil jo den bli grønn og sendt over til byggherren. Byggherren har sitt eget system, så vi må ta ut de sjekklistene her på PDF da, og oversende til byggherren. Men det har jo fungert veldig bra. Så det er et veldig fint verktøy. På noen av denne punktene her så er det jo et krav om bilder og forskjellige ting. Man kan sette enkelte punkt til ikke relevant hvis det ikke inngår i den arbeidsoperasjonen. Og vi kan jo komme inn i sjekklistverktøyet ved å markere et objekt, da. Så ser vi hvilke sjekklister objektet er knyttet til. Saksoppfølging. Vi registrerer alt av RUH og avvik og egentlig alt mulig rart i Streambeam. RUH det er jo for så vidt en rapportert uønsket hendelse, bare så at det er oversatt. Fordelen med det er jo igjen at vi får all dokumentasjon samlet på en plass da. Og at alle har tilgang til denne dokumentasjonen. Og samtidig får vi en veldig god oversikt over alle registrerte saker i prosjektet. Der har vi brukt Catcher-funksjonen i Streambeam. Jeg får en oversikt over alle registrerte saker i prosjektet. Og merker at på samme med det andre så får vi opp alt da, i kartet. Som igjen gir oss en veldig god oversikt på hvor det er. Alt blir jo registrert ut på arbeidsplass, i hvert fall det meste. Så det blir jo geolokalisert, så man kan jo finne frem ved hjelp av kartet, hvis man vet hvor man skal ha på seg, eller hvor den er registrert. Du kan jo gå inn på de ulike sakene på ortofoto i kartet. Og da legges jo alt av informasjon og bilder og dokumentasjon om de enkelte sakene, og det opprettes da sånn som det er. Det er forskjellige listevisninger også, der man kan filtrere på lukka og åpne saker. Og alt det her kan jo eksporteres ut på Excel og i PDF, og vi har også brukt en del Power BI akkurat på dem her da, for å få opp statistikker og trender, så man ser hva som foregår ut på prosjektet. Arbeidsgrunnlag, det er jo veldig viktig i prosjektet, det er jo det vi produserer utifra. Vi har jo alle modeller og tegninger, ritninger i Streambeam. Og det er veldig lett tilgjengelig for alle involverte i prosjektet. Når vi får oppdaterte modeller, så bruker vi et revisjonsverktøy.
som integrert i Streambeam. Og da får vi jo både vi og alle som i prosjektet en kartlagt, altså vi får jo kartlagt hva endringene og så får de yrkesarbeidere og ledere og sånn oppdatert informasjon om hva som endret i modellet. Og den tverrfaglige modellen i Streambeam gjør det mye enklere da, for samarbeidet mellom faggrupper. Ja, mine viktigste oppgaver jo å tilrettelegge det arbeidsgrunnlaget for arbeiderne. Det jo dem som faktisk produserer det som modellert. Det veldig viktig å gjøre deres hverdag så enkelt som mulig. Som sagt jo de modellene veldig skjær, og det trenger ikke være like enkelt å finne frem bestandig. Så når det skal produseres, så tar vi for eksempel en brokonstruksjon og deler den opp i mindre konstruksjoner i byggeetapper etter som de skal produseres. Her har for så vidt en overbygning på en bro, og da har vi jo lagt inn visninger for armering, målsetting og etc. Skal vi se om vi får opp bunnhjerner i den konstruksjonen. Og under her så har vi jo posisjonsnummer, der man også kan filtrere ut hvert enkelt posisjonsnummer, som gjør det veldig oversiktlig for dem som skal produsere hva som går hva. Det også lagt inn visninger for anvisninger på byggeplass, da. Altså hvordan skal arbeidet utføres, og det jo informasjon som lagt inn fra konsulent. Og her kan man jo filtrere ut hva man vil se. Og da vil kun den delen vises da, så det blir highlightet. Så kan man jo lese hva som lagt inn av beskrivelser og informasjon av konsulent. Vi har også laget visninger for ting som skal i konstruksjonene, altså gods som for eksempel trekkerør, så skal nå el og diverse i konstruksjonene. Så alt som arbeiderne trenger for å faktisk produsere konstruksjonene ligger inn i de her visningene. Og det har vi hatt egentlig veldig god erfaring med ennå, så det var veldig god erfaring med det. Og vi som jobber med BIM da, i prosjektet har jo kontinuerlig en dialog med arbeiderne da, for å få dette tilpasset best mulig. Så hva for noen verdi har Streambeam i mitt prosjektet? Det å kunne knytte dokumentasjon til modellobjekter har jo vært veldig bra. Produksjon trenger kun ett verktøy. Vi har jo BIM-containerne der yrkesarbeiderne går inn, så den består jo egentlig kun av en skjerm og en mus, så man kan navigere seg i modellen. I tillegg så bruker jeg mobiltelefoner og nettbretter. Vi har god sporbarhet av saker og dokumentasjon, oppdatert arbeidsgrunnlag til enhver tid, og en god visuell fremstilling av modellene. Og helt til slutt så vil jeg bare si at vi i Ålesund-prosjektet og gjengen i Streambeam og Rendra har hatt et veldig godt samarbeid, vil jeg si. Vi spiller hverandre god, og vi kommer jo alltid med innspill av hva vi ønsker og hva som kunne være bedre,
Og da føler vi og ser jo, når det kommer oppdateringer på programvaren, at vi blir hørt da. Så det setter vi veldig stor pris på, og vi har jo en veldig god dialog på det, vil jeg si. Så da vil jeg bare si takk for meg. Ja.